Takk, president. Politikere som konstruerer konflikt for så å utnytte dem til egen fordel, er det mange om dagen. En av dem er president i USA. Flere av dem forsøker å splitte Europa. I løpet av denne debatten så har vi hørt Senterpartiet male med bred pensel og skaper et bilde av hvor ille det er for oss som bor på bygda. Det er åpenbart bare innenfor Ring 3 det er noe i nærheten av levelig. Det konstrueres en konflikt mellom oss på bygda og dem i byen. Og vi nordmenn vil lar oss rive med av denne type retorikk, fordi de skal ikke ha det noe bedre enn oss. Det ligger i den norske folkesjela. Det er bedre at naboen har det like kjipt som jeg har det, enn at han har noe jeg ikke har. Da er det i hvert fall likt. Jeg er glad jeg bor på bygda og ikke i byen. Jeg er ikke så veldig glad i å ha folk tett oppå meg, og ute på bygda så får jeg puste og slappe av, leve det gode liv. I tillegg så er jeg så heldig at jeg bor i Norges mest solrike fylke, Vestfold. Vakre Vestfold. Fra bondegården hjemme så ser egentlig byen ganske grå ut. Jeg har valgt grønn bøkeskog, duvende kornåkere og hav så langt øyet kan se. Det er jo ikke så rart at Vestfold er et populært feriemål, og egentlig er det som er rart at ikke alle har flyttet dit. Men alt er ikke bare fryd og gammen utenfor byene. Det har vært nedgang i folketallet i distriktene, uansett hvem som har sittet i regjering. Unge flytter fra distriktene og inn til byene, og vi ser at mange kommuner forgubbes. De siste årene så har det likevel begynt å skje noe spennende i distrikts-Norge. Ledigheten i mange distriktsfylker har ikke vært lavere enn siden finanskrisen, og det går så det gviner i distriktsnæringer som reiseliv, oppdrett, skogbruk. Produksjonsveksten i landbruket har vært mye sterkere under denne enn under forrige regjering. Reiselivet har i 4 år på rad satt rekorder. Det legges ned færre gårdsbruk hvert år under denne regjeringen enn da Senterpartiet satt med landbruksministeren. Skogbruket hadde i 2017 den beste året siden 1989. Det er før flere i salen her ble født, president. Ja vel, så går det bra for distriktsnæringen, men hva med kommunene da, president? De sultefores vel. Nei, det har aldri vært færre kommuner med dårlig økonomi. I 2016 så hadde kommunene de sterkeste driftsresultatene på 10 år. ROBEK-lista har aldri vært kortere, og nesten 2/3 av dem som slet med økonomien under Senterpartistyret er nå ute av ROBEK. Det er ikke akkurat inntrykket man sitter igjen med etter denne debatten her. Jeg er litt lei, president. Lei av politikere som snakker oss i distriktene ned. Som forteller oss at vi ikke får til noe med mindre staten kommer inn og gir oss en hjelpende hånd. Vi klarer oss helt fint. Bedre enn fint, faktisk. Jeg er stolt av distrikts-Norge og den jobben som gjøres hver eneste dag av dem som bor og jobber der. Jeg er stolt av å bo på bondegård, og jeg er lei av politikere som prøver å fortelle meg at jeg ikke har det bra. Nyt Norge, står det på norske matvarer i butikken. Ikke nyt misnøye. Nyt Norge. Vi trenger politikere som nyter Norge og verdsetter bygda. Ikke stakkarsliggjør oss, for det gode livet leves på bygda i Norge.